veldig stilig å kjøre klubbløp her på Grenland. Der det så brei og fin bane, så da blir det så mye bulking og rulling her og sånn. Så det veldig fornøyd med. Fy til faen. Nei, men det var jo gøy det. Jeg hadde gledet meg til å kjøre på Grenland, og har fortsatt det gode å kjøre målsvingen på den banen her.